I dag kan vi fortelle at resirkulert gjester Ryddefestivalen I sommer, og at det blir kjempegøy. Ifølge bandet selv blir det urpremierer på opp til flere nye låter, og de skal også fremføre en joik, som samenes tradisjonelle vokaltradisjon. Videre forteller bandet at de håper på godt vær, men at det uansett blir god stemning, for de har vært her før og har sett hvor flinke publikum til å danse på Riddosletta. De klare, og de gleder seg.